Velkommen til Sporveismuseet I Trondheim. Det drives av Sporveishistorisk forening som har samlet 13 motorvogner og 15 tilhengere, og dem eier vi. Og her på museet så har vi fotoutstilling. Vi viser hverdagslivet til dem som har jobbet der. Vi viser pokaler og musikkorps. Vi har skiltsamling. Vi har skistativ på et trikk som mange har etterlyst. Kort sagt, vi viser det meste av historien til den kommunale Trondheim Sporvei og den private AS Krokkabanen. Velkommen! Steg på.